Velkommen alle venner og alle i scenekunstmiljøet og alle våre samarbeidspartnere og støttespillere. Believe in a project of Kloden, my Norwegian. Vi har også vår egen festival, Showbox, som mange av dere vet om, som vi nå arrangerer for 13 år på rad, og der er på en måte tanken også med Kloden er at vi ønsker å ha Showbox hele året. Det er ikke særlig ambisjøst, men... Men da vi startet å jobbe med dette prosjektet, så var det ut fra en hovedmålsetting om mer bra scenekunst til flere barn og ungdommer. Enkelt og greit. Og det er det fremdeles. It's not a question about why should I believe in it. The question is why isn't it here already for years and years and years? Og så har vi spurt, er det behov? Og da har folk nærmest uten unntak sagt ja. Og jeg vil også berømme deres evne og vilje til å løfte blikket og være fremoverlent og se de store, lange linjene i hvordan man kan utvikle en sånn institusjon og et sånt sted som Kloden. Og ikke minst hvilken rolle det kan ha for sitt miljø og sitt fagfelt og hvordan det kan være i dialog med publikum, nærmiljø og byen. Og jeg kunne sagt Norge og verden med rette, men jeg ønsker å dvele litt med byen da, fordi prosjekter som dette er utrolig viktige for byen vår. Noen mindre også i sentrumsnære områder. Føler jeg meg som noen værere. Samme det. Dette handler ikke bare om at kulturen selv skal ha gode driftsvilkår. Det handler også om på sikt hvilke kvaliteter og hvilke opplevelser Oslo kan tilby som by. Og ikke minst til barn og unge. Kanskje kulturens viktigste målgruppe. Barn og unge er ikke morgendagens publikum. De er dagens publikum.